hvordan det ser ut her. En vanlig skoledag er at man møtes opp og går inn i klasserommet. Og så har man forskjellige fag. Går ut og har friminutt, og så spising. Og så kanskje fag til, og så er den gangen ferdig. Hei, jeg heter Elin, og jeg er rektor på Vålerenga skole. Nå skal du snart begynne i første klasse, og vi gleder oss skikkelig. Når dere kommer her første skoledag, skal vi heise flagget for dere, og sjette trinn, som skal være fadderen deres til høsten, skal synge sang. Nå håper jeg at dere først får en riktig god sommer, og hjertelig velkommen til Vålerenga skole. Hei, jeg heter Sissel, og jeg er sosiallærer her på Vålerenga skole. Så fint at du skal begynne her hos oss i første klasse. Hvis noe blir vanskelig, og du trenger hjelp, da kan du snakke med læreren din, og du kan snakke med meg. Håper du vil trives hos oss. Gleder meg til å se deg i august. God sommer! Hei, hei! Jeg heter Thomas. Jeg skal være lærer for en av førsteklassene til høsten, og jeg gleder meg veldig til det. Jeg har vært det to ganger før, så det er bare å glede seg. Det blir helt topp. Før det så må dere ha en strålende sommer, og så ses vi i august. Hei, jeg heter Silje, og jeg skal være lærer for en av førsteklassene. Jeg har vært lærer på førsteklasser to ganger før, og det er helt supert. Jeg gleder meg masse til å hilse på dere, men før det så må dere nyte en deilig sommer, så ses vi. Hei, jeg heter Hege, og jeg skal være kontaktlærer for dere i 1A fra høsten av, og det gleder jeg meg kjempemasse til. Og nå er det snart sommerferie, og da håper jeg at dere koser dere masse i sommer, så ses vi. Ha det bra! Fadderne, de skal være sammen med dere i friminuttet, vise dere litt rundt, og bare støtte dere gjennom første klasse. Dere har vel norsk, musikk, samfunnsfag, naturfag, matte, engelsk. Vålerenga skole er en veldig fin skole, og det er en veldig inkluderende skole.